Åh, jeg litt redd egentlig. Det lenge siden jeg har spilt det her nå. Åh, jeg ikke savnet det her. Ok, det natt 4, så nå må vi egentlig bare være jæklig kjapp. Hvordan var det her? Kontroll, shift, tilbake. Ok, jeg må egentlig ha litt mer lyd på her, bare for å høre det. Ok. Senga får vi alltid litt sånn. Oh my god, var det fullt allerede? Ah, det her går jo ikke, folkens. Ok, vi er i gang. Ok, vi er på natt 4, så vi starter egentlig jævlig hardt. Let's go. Ok, vi må huske denne runden. Vi må ta og sjekke, vi må rullere godt her. Nå må vi rullere godt. Ok, da jeg lærte på at hvis den er der, går der borte, så trenger jeg ikke sjekke på en stund. Bort. Ok! Jeg bare tester spillet. Dette spillet er en av de skumleste, for du må høre så mye. Vi er også en følger unna... unna challenge, folkens. Og så er det senga. Bort. Der hørte jeg springing. Hørte jeg pusting. Bra. Ingen som har gått inn døra. Der var pusting. Går den bort. Bra. Senga er sikkert... Ok, bra. Ok, kom oss oss hit. Ok, veldig bra. Veldig bra. Senga. Nei, bra. Skapet. Ingen skapet. Jeg skulle ikke sjekke skapet. Der var det noen. En, to... Bra. Bort. Sjekk til venstre. Åh, der var det noen, der var noen. Der hørte jeg at de gikk unna. Bra. Da tror jeg noen har gått inn i skapet vårt. Nei, det har de ikke. Nice. Helsikke! Ah! Ok, start med venstre da. Ingen der, greit. Start med høyre. Tre forsøk, riktig. Bort fra senga mi, to mini Freddy's. Ingen pust. Det var pust. Der gikk den bort. Må sjekke senga. To mini Freddy's. Greit. Vi rekker sånn 2-3 dører før vi må sjekke senga. Ok, bra. Da fikk vi blåen bort. Bort. Klokka 1. Veldig bra. Åh, veldig bra. Fikk jeg blåen bort igjen. Da er det senga, det er sikkert 2. Nei, bare 1. Nice. Ok. Åh, bra. Bra. Det var pust. 1. 2. Der går den bort. Veldig bra. Ok, nå tror jeg noen kom inn i skapet. Sjekk senga. 2 mini Freddy's. Bort. Sjekk her. Åh, veldig bra. Ok, veldig bra. Åh, fy faen. Bort, 2 mini Freddy's, greit. Klokka 2.
Åh, det er fint, det er bra, det er bra. Ingen har gått i skapet foran enda, veldig bra. Åh, vi traff blå, vi traff blå. Bra, sjekk senga, bort. Ingen som er noen her. Åh, takk Gud, jeg måtte sjekke, vi burde ikke sjekke. Vi burde virkelig ikke sjekke, jeg angrer. Åh, veldig bra, veldig bra. Der var det noen som gikk inn i skapet, fuck. Det betyr at vi må sjekke. Ok, vi kommer til å skvette. Åh, han er der, da lukker vi skapet. 1, og 2, og 3, og 4, og 5. Yes, plushy, bra, da er vi safe. Må vi sjekke venstre. Åh, veldig bra, veldig bra, veldig bra, veldig bra. Bort, to mini Freddys, veldig bra, vi blir kvitt dem. Åh, det er nydelig, bros. Åh, nå må vi sjekke her. Åh, han er der. 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 7. Yes, plushy, veldig bra. Veldig bra, veldig bra, veldig bra. Vi rekker en til her. Det var pust. Yes, de gikk bort. Da må vi sjekke senga. Den er sikkert crazy. Åh, 3 mini Freddys. Veldig bra, vi sjekket. Ok, jeg tør ikke at du kikker bare av det lysene. Ok, da sjekker vi ikke, jeg tør ikke. Vi må sjekke her. Fuck you, din 1 og 2 og 3, og 1 og 2 og 3, og 1 og 2 og 3. Nå kommer vi til å skvette når vi snur oss. Ja, jeg er sikker. Åh, tre Freddys, veldig bra. Satan. Jeg visste det. Dumme cupcake dritt. Bort mini Freddy. Bra. Hører vi noe nå? Pust, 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 pust. Lyden at de går er så lav. Ok. To mini Freddys, den er god. Det går fint. Ja, også pust. En. Ok, bra. Ingen i skapet enda. Det er bra. Klokka er snart ett, vil jeg tro. Yes, bra. Klokka er ett. Inni Freddy, sport. Her hørte jeg noe springing. Åh, takk Gud. Åh, bra, da traff vi blå. Mini Freddys, bort. Veldig bra. Ikke skape enda, det er bra. Godt tegn. Ok, ingen lys, ingen pust. Mini Freddys, bort. Der har du pust. 3, 2. Der var det skapet, ja. Mini Freddys bort. Ah, din dritt. Ja, greit. 1, 2. 3, 4, sånn, bra, Mini Freddys, åh, det var tre stykker også, hvordan går det her, ja, det er fortsatt skummel, 1, og 2, og 3, og 4, og, 1, og 2, og 3, og 4, og,
Plushy, bra. Nå tror jeg vi var for sent på høyre siden her. En, og to, og tre, og fire, og blink! Ok. Skal vi bare lytte? Her traff vi igjen. Bra. Fort. Det var pust. Må gå nå. Kommer i morgen. Den er god, Arve. Det var kjempekoselig her i dag. Ok. Veldig koselig. Vi snakkes, kompis. Ok, da tar vi to i senga. To, kanskje? Ja, bra. Riktig. Åh, herregud. Åh! Good night, Arve! Ok, bra. Jeg torde. Senga, to stykk. Greit. Det var venstre. Jeg skulle gå til venstre. Ok, jeg skal gå til venstre. Hørte du noe i på venstre siden her? Åh, bra! Vi traff blå. To i senga. Ha! Ok, bra. Vi sjekker fremme. Klokka er to. Vi traff han der, han verste, han Foxy, han liker ikke jeg, han skal inn i skapet hele tiden. Åh, det er bra. Det er en god runde nå. Famous last words, men... Der var det nå. Ok, bra. Bort. Ingen har gått inn døra enda. Bra! Det hørtes ut som noen kom på høyre siden. Åh, vi traff blå! Veldig bra! Nå sjekker vi høyre med en gang, før vi sjekker senga. Åh, vi traff en der også! Veldig bra! Åh, det var tre i senga. Veldig, veldig bra. Veldig, veldig bra. Klokka er tre. Klokka er tre. Der var det noen som sprang inn i skapet. Nei, det var det ikke. Bra. Åh, vi traff han igjen. Veldig bra. Bort. Nå hørte jeg noe på venstre her. Åh, så sinnssykt bra. Hysj. Åh, det er nydelig. Det er nydelig. Ha! Yes! Vi traff blå. Senga. To stykk. Ingen i skapet enda. Veldig bra. Ha! Åh, vi traff igjen! Veldig bra. Vi har veldig god sirkulering nå. Veldig god rullering med deg. Ok, bra. Senga. Nei, ikke innskapet, faen. Heldig sikkert, da må vi bare gå rett frem. Fuck you, din. Åh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Plushy, bra. Få sjekke senga. To stykk. Nå må vi gå tilbake. Ikke bli drept. Høyre. Yes! Vi treffet noen. Herregud, jeg hadde aldri trodd.
Ok. Oh. Senga. Foxy. Ok. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Plushy. Veldig bra, veldig bra, veldig bra, veldig bra. Og det høyre. Ok, veldig bra, veldig bra, veldig bra. Venstre. Pust. 1, 2, 3, 4. Gå tilbake, og stå i senga veldig kjapt før vi dør. Yes! Foxy. Ok, bra. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Yes. Jeg har hørt på venstre siden veldig mye. Han pustet, han pustet, han pustet. Ok. Ja! Yes! Yes! Yes, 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 yes. Åh! Åh, fuck me. Yes. Nå får vi mer story her. Please let me out. Please. Please let me out. Jeg kan bli stengt inne på et rom med skumle deler. Det var hans. Fun with plush trap. Hold control to flashlight. Use flashlight to stop plush trap on the X to skip 2 hours on the next night. Jeg er enda ikke klart det her. Det er Blaze, ja. Riktig, Christian. Så han står der, og så må jeg prøve å time det. Så jeg skal vente nå til... Nå skal jeg vente til det er, står 10 sekunder. Åh, det var nesten. Da rekker vi det ikke. Nei. Det er umulig. Vi skal prøve å rødt lyse som kommer dit. Jeg kan ikke tro at vi klarte det i natt her. Holy shit, jeg er så hånd. Siste natt, folkens, klarer vi Five Nights at Freddy's 4? Åh, jeg er ikke klar. Jeg er ikke klar. Kom igjen! Kom igjen! Hyperchat! Hyperchat! Det var høyre siden. Ok, greit. Den er trygg. Det var venstre. Trygg. Da sjekker vi senga. Plush. Ingen! Hvorfor er det ingen plush i senga? Come on, let's do this. Ja da. Ok. For det er helt ut monster nå. Nå møtte jeg den fastbjørn. Selveste. Jeg hører lyd. Det er noen som springer rundt i headsetet nå. Og det kommer ikke mini Freddy's. Å, herregud. Venstre, venstre, og så søker vi senga. Jeg tør nesten ikke å lyse på, jeg er så redd. Folkens, hvorfor er det ingen i senga? Jeg skjønte ikke det. Fuck! Fuck, what the fuck? Jeg skjønner ikke, jeg skjønner ikke. Det er helt annerledes enn de andre nettene. Hva gjør vi? Hvordan stopper vi han? Fordi det er boss battle, jeg skjønner. Ok! For han er ikke, mini Freddy han er ikke i senga lenger.
Nå hørte jeg på høyre siden. Funker som alle de andre. Jeg har bare spilt det her spillet, dude. Eller mener du alle de andre netten? For jeg hører han ikke. Eller jeg hører han overalt, mener jeg. Ok, vi dør hvis vi ser han der. Han kommer... Ok. Da vet ikke jeg helt hva jeg skal gjøre. Så hvis jeg starter bare på i dør, starter han da. Jeg springer han til høyre. Springer han til venstre. Jeg springer han til høyre. Jeg springer han til venstre. Springer han til høyre. Springer han til venstre. Springer han til høyre igjen. Springer han til venstre. Springer han til venstre. Høyre med deg. Springer han til venstre. Springer han til høyre. Ok, da er han her. Å nei, da er han i senga, da tappte vi. Nei. Åh, da har vi dødd nå. Nå skvetter vi. Venstre. Høyre. Venstre. Høyre. Venstre. Høyre. Den var frem. Ja, en, to. Det var venstre, tror jeg. Ja. Det var høyre. Det var venstre. Det var høyre. Og springing, så da er han her. Ikke. Det er bullshit. Ok, så hvis han... Kanskje han har feilet han på internettet som sa at hvis han springer og flyrer, så er han på en av siden. Jeg tror hvis han flyrer uansett, så har han gått til den andre siden. Nei, så ikke dit. Høyre. Venstre. Høyre. Venstre. Høyre. Venstre. Høyre. Og venstre. Han stakk tilbake. Det er flirtall. Det er senga. Det er lysskapet.
Ok. Da sprang han tilbake. Høyre. Ok, venstre. Høyre. Venstre. Lur meg. Høyre. Venstre. Høyre. Nå flyr han. Nei. Venstre. Ja, det bullshit av denne skapet. Yes, ok. Vi har det her litt ned nå. Høyre. Venstre. Ok, senga, tror jeg. Skal vi prøve senga? Hva gjør jeg da, egentlig? Nå dør jeg sikkert. Ok, jeg skal... Ok, hva gjør jeg hvis han er i senga? Ok. Lyser jeg bare på han? Da feiler jeg bare med det. Det kommer så langt. Ok. Det her klarer vi, folkens. Game on. Game on. Game on, motherfuckers. Ok, venstre. Takk. En, to, tre. Sprang til høyre. Sprang til venstre. Sprang til høyre. Sprang til venstre. Høyre. Venstre. Høyre. Venstre. Åh, han sprang til høyre igjen. Og til venstre igjen. Der. Ok, høyre. Venstre. Han flirte, men han stoppet bare med en gang. Det er vel fake laugh. Det er ekte laugh når han foran oss. Nei, han er i senga, han er i senga! Vi har for sent. Vi valgte feil. Hadde vi valgt stenga det, hadde vi overlevd. Så det her, altså natt 5 gir mest mening. Natt 5 gir mest mening. Sånn game-mekanikk-messig. Nå synes jeg den funker med headsetet. Nå er han på venstre sida. Og nå springer han fra venstre til høyre. Nå skal han lure meg. Det var mot høyre. Og nå springer han igjen. Nå springer han til høyre igjen. Der venter han en stund, springer til venstre, nå lurer han meg sikkert. Nei, han er her, og så venter han. Og der sprang han til høyre. Der sprang han tilbake til venstre, det er det som han kan lure med. Springer han til høyre. Ok, lurte meg ikke. Jeg sprang til venstre. Hadde en liten fake latter, tror jeg. Der har vi en ekte latter. Da går vi til skapet.
Nei, velte feil igjen, faen! Åh! Jeg tror vi tok det, vi tok det! Ja, nå spør han til høyre. Ok, la oss spørre sånn. Åh, den er senga. Venstre. Til... Han er på venstre. Til høyre. Tilbake til venstre, han lurte meg. Han lurte meg. Høyre. Tilbake til venstre, din fucker. Høyre. Lurte han meg ikke, da ble han på høyre. Venstre. Høyre. Venstre. Høyre. Bra. Venstre. Åh, er det bak oss? Nei, vi er off scene. Åh, jeg tror vi klarte det, Ja, nå spør han til høyre. Og til venstre. Høyre. Og venstre. Høyre. Og... Der ja, den drøyeste latteren i senga. Drøyeste latteren i senga. Å nei, velte vi feil dør. Fuck! Tapte vi. Å nei, har vi tapt? Ser jeg ikke hører hva han er. Der, ja. Venstre, han sprang til venstre. Faen, han sprang tilbake til høyre, Venstre. Latter, kort latter, ei døra. Yes, bra, Spring til venstre. Spring tilbake til høyre. Venstre. Tilbake til høyre. Venstre. Kom igjen, folkens! Høyre. Høyre. Venstre. Venstre, kom on! Kom on, hei! Høyre. Høyre. Venstre. Kom igjen. Høyre. Venstre. Venstre, han sprang tilbake til venstre. Sprang tilbake til høyre! Og tilbake til venstre! Kom igjen! Tilbake til høyre. Yes! Fuck! Yes! Yes! Åh! It's hilarious. Why don't we help him get a closer look? He will love it. No, please.
Come on, guys, let's give this little man a lift. He wants to get up close and personal. Yarp! Are we on top? No, I don't want to go! You heard a little man, he wants to get even closer. Stockers. Hey, guys, I think the little man said he wants to give Fredbear a big kiss. On three. One, two. Ah! Wow, skjedde det? Åh, det var sånn det første spøkelse. For her er vel... I det her spillet, hvis jeg forstår det rett, så spiller vi Freddy Fazbear som barn, altså kidden. Fordi i det her spillet så ser han bare nightmare-personer. Han da drømmer bare om dem. Og det er ikke før etter han dør nå... Han får... Han får... Han blir... Altså, spøkelsen hans possesser denne roboten og blir Freddy Fazbear. Åh... Oh my god, folkens. Jeg må bare gå og kjøpe de neste. My god! Jeg klarte det da! Come on! That's awesome! Jeg tror det er aldri jeg skal klare det, for da fire i kveld. Jeg hadde ikke trodd.